men dette var skuffende. Hva hadde du forventet? En banan? Jeg slår ikke sånn. Nei, men du ser det, de blir sånn som, ser ut som mormor sin hud på tærne. Sant? Mm. Innklippsbildet. Ja. Henter meg en ny banan. Det heter mandarin. Finns det andre frukt som er språk? Finns det andre frukt som er språk? Ja. Det er noen som er liksom tilbøyelige til å være det. Jeg snakker flytende guava, for eksempel. Ja. Men det blir ikke det. Kiwi. Så får vi besøk av Ylvis-brørene. Åh, det stemmer. Bård og Vegard er klar for en ny sesong med Ylvis på TV. Og kommer da til oss. Det heter jo ikke Ylvis på TV. Nei. Det heter I kveld med Ylvis. Ja, live også til og med, for det er jo live. Åh, men det gjør det, ja. Ja. Har vi fått morgenhelsning? Begge to har sendt seg helsning. Spilt inn i det der jeg våkna. Jeg bare lagde det. Ja. Stemningslyd. Bra det, Markus. Skal vi begynne med Vegard da? Ja. Du ser han før meg, ja. I mørket, eller noen plass i huset. Ja, det er viktig at de barna får søvn. Ikke sant. Skal vi høre hva Bård gjorde på omtrent samme tid? Ja. Det er ikke tidlig i det hele tatt. Og snart baker løs på Peter. Har du lyst til å høre på og se på oss? Ja, så se på deg vel. Jeg gleder meg i hvert fall kjempe til å være der. Gjør du? Ja, god stemning. Ja, det var litt mer volym i den stemmen der. De kom altså på besøk til oss i Petremorgen om bare noen få minutter. God morgen, Petremorgen og verden. Vi skal spå. Kan du synge på den første sangen du kommer på? Ok, jeg skal bare sjekke det. Det er Danny Christian. Hello! Ja. Det, men det går ikke an å synge på den. Du har mye de samme karakteristikken i stemmen du. Det er sårheten. Bård og Vegard Ylvisåker, velkommen til Petra Morgen. Er det liv i dere? Ja, ikke det? Hvordan er lyden? Er lyden grei? Lyden er veldig fin. Lyden er fin. Har dere selv i monitor? Eller høres det greit ut? Vi har oss selv i monitor. Dagen er perfekt. Altså, så gøy å ha dere tilbake på fjernsynet, synes jeg. Takk, takk. Fortell meg nå, dere pleier å være sånn høstsesongkarer. Ja, ja. Men ikke nå, hvorfor? Vi vet ikke, vi var litt sånn sen ute med å... Vi hadde tenkt å ta litt fri, rett og slett. Ja. For å fylle på. Og så... Ja, for å fylle på hva? Nei, man blir jo... Ja, livet, man blir jo tom i hodet av å lage sånne skjult kamera og holde på med musikkvideo og sånt. Og så, du vet, og så er det jo sånn at hvis vi skal lage høstsesong, så begynner vi å jobbe i mars, ikke sant? Ja, ja. Så da hadde vi på en måte bestemt for at det skulle ikke vi. Så vi begynte ikke å jobbe i mars. Men så sier de litt sånn i juni, jo, kom igjen da. Men da var det litt for sent. Så da var det liksom, nei, vi tar oss og kjører vi heller vår.
Ja, spennende. Ja, da slipper dere å konkurrere mot alle de krimserier. Ja, nå er jo Mammon farlig, jeg glemte det. Nei, ja, men, jeg skjønner ingenting. Nå snakker du akkurat som jenter som snakker om salg. Det har jeg aldri skjønt. Altså, hvor tid begynner salget? Som å være Sonja, 70% salg. Salget. Jeg visste ikke hvilket salg. Men jeg tror ikke Mammon blir noe spesielt. Du går kjempebra. Men det er jo noen folk over dere som tenker på sånne strategiske ting som skal vi sende dem på høsten. Eller våren, eller er det ikke skulle det? Skulle tro det. Skulle tro det, ja. Men til sjøen og sist så er det når dere er klare for jobb. Ja, ja. Men dere, før vi prater mer om hva som er nytt i år og alt det der, så lurer jeg på, vi er så vidt ferdig med en deilig julefeiring. Ja. Hvordan er jula hjemme hos brødrene Ylvisåker? For nå så kan vi få lov til å komme sammen. Allerede der har du jo feilet. Oh, ja. Er det sånn hvis du tenker at det er en slags fellesfeiring der? Nei, for det er det ikke. Det er det ikke. Det er en stund siden sist. Ja, det er lenge siden sist. Du, kan jeg bare si en ting at først og sist, vi kan holde på det julegreiene etterpå, men det er bare at vi skal litt sånn videre etterpå. Ja. Og har litt dårlig tid nå. Så vi må skifte til dasser og sånn så det. Ja. Er det greit at vi bare gjør det underveis her? Så lenge du klarer å holde deg tett inntil mikrofonen når vi prater, går det? Ja. Det er ingen problem. Ja, vi lurte jo på hvorfor dere kom med poser med dress og sko og også et strykjern. Er det noen som skal... Ja, det var litt sånn last minute change. Ja, Vegard sa, skrukket til skjorte. Vi la oss veldig sent, og så skal vi rett ut i dress. Ikke sant? Ja, riktig. Men jul... jeg er litt en flik av privatlivet til brødrene Ylvisåker her. Hvordan foregår julefeiringen? Er det noen viktige tradisjoner? Nei, jeg begynner med da. Både du hører med Ylvisåker. Jeg har noe for tredje, eller fjerde gang feiret med kun min familie, og da mener jeg mine tre barn og min kone. Ja. Og det er jo the way to do it. Åja, du har funnet måten å gjøre det på. Skap egne tradisjoner, som det heter. Og tradisjoner er jo på mange måter de samme veldig ofte da. Skape egne helt like tradisjoner. Ja. Men det går ut på er jo mer sånn lugn. Ja. Og roe ned og ha tid til å åpne gaven og si, ja vel, den var fra farmor. Likte du den? Ja vel. Skal vi? Det er veldig fint. Men det jeg lurer på er, hva ga dere hverandre i julegave? Jeg ga på en Rubiks kube 5x5, som er helt sykt vanskelig. Altså 5x5, men sånn, den vanlige er jo 3x3. Ja. Okay. Bå her er jo ikke helt bakmål på Rubiks kube. Yes, ikke sitte og skryte. Han har kjørt seg veldig opp i løpet av et års tid. Ja. Øvd da, på en måte. Øvd. Hva fikk du, Bård, av... Nei, jeg skulle ha, hva fikk du, Vegard? 1 minutt og 36 sekunder, hvis det var rekorden du var. Men hva ga du til Vegard i julegave? Jeg ga jo en hengekøy da. Hva er den låten? Vent litt. Hvor tid er det man tenker? Vent, ok. Dette har ikke vi snakket om, Bård. Men først og fremst, tusen takk for hengekøyen. Ikke sånn at det var ikke noe opphengkommentar, det gir det ikke. Nei, dritt er det. Men hør da, det var veldig fin gave. Takk for det. Jeg har en hengekøy fra før. Å nei! Nei, det er ikke noe stress. Okay. It takes two to tango. Den fikk jeg for veldig lenge siden av min lillebror. Bjarte. Dere burde ha samordnet. Ja, for han var mye, men han hadde med samme oppheng og sånt da. Ja, okay. Og jeg skulle ikke snakke om det, men han hadde med fullt oppheng og ingen problem. Veldig self-contained, men like sånn lett og ledig. Ikke like bananformet. Mens du hører på det kvart på 8, så driver altså brødrene Bård og Vegard Ylvisåker. Og ordner seg til en hektisk pressedag før det blir premiere på program i kveld, eller ny premiere, sesongpremiere heter det vel. Da har Bård fått på seg skjorta, Vegard bedriver barbering av skjegg. Jeg må innrømme at... Ikke trimming engang, men heller full barbering. Ja, jeg tenkte jeg skulle ta alt i dag. Ja, ok. Er det irriterende med den lyden, eller? Overhovedet ikke. Nei, men jeg har høvel med meg. Men jeg har jo ikke vann, da. Nei, ikke sant? Og jeg tror jeg vil heller ha deg her enn at du er på bad med vann. Ja. Hvor lang tid tar det, Vegard, før du får at skjegget kommer ut? Altså, det du ser nå, og sikkert har sett ganske mye på innimellom, det er vel en
Er det en klassisk tre dager? Klassisk tre dager. Så det er ganske fyldig og grei skjeggvekst på han her. Jeg har bare vært den i forrige uke, så jeg trenger ikke å touche det på. Er du misunnelig, Bård, på Vegard sin skjeggvekst? Ja, det er jeg. Vegard sin skjeggvekst er jammen tett og fin. Ja, men sånn, jeg, du er jo egentlig, vil du heller ha det sånn enn det der fjomen ditt? Ja, vet du hva, jeg får bare sånn pubertetsskjegg. Ganske kjapt, og så, jeg må barbere meg hver dag. Men det ser jo ikke bra ut. Jeg kan ikke ale, liksom. Har du prøvd? Har du prøvd? Og ale? Ja. Nei, bare sånn ufrivillig på fjelltur og sånne ting, og det er ikke mye sexy, altså. Nei, ok. Barbermaskin er et elendig opplegg. Det er, ja, det bråker litt. Hva er det som er elendig? Nei, det blir ikke bra. Jeg bruker det aldri. Nei. Det er bare at jeg ikke hadde vann nå. Ja, men, det skjer jo ingenting. Men har du da ser jeg ut som en skabrev. Skabrev. Men dere, sesongpremiere i kveld. Jeg forstår det sånn at dere har fått dere polske lookalikes. Ja, hvor har dere altså, jeg skulle spørre hvor dere har funnet de. Gjett av Polen. Men hvordan har det foregått? Hvordan går man fram for å finne sin egen lookalike i Polen? Det var veldig gøy det, for det var jo på en måte en slags idé. Hadde ikke det vært gøy at og hvis ja. Og så, som kom ut ifra at vi har en dobbeltbooking. Ja. En forestilling, eller showet heter det vel, så skal vi ha en annen jobb. Åja, ouch. Ja, ouch. Ja. Så hvordan skulle du løse det? For vi er jo ikke vant til det å ha TV-omgivet. Hvordan løser folk i Norge det når de må ha vikar? Ja, ja. Så vi tenkte, ok, vi skaffer polakker. Og da kan man enten gjøre sånn TV-messe, så kan man liksom ringe til et castingbyrå, og så kan man late som. Og så tenkte vi, faen, det er jo gøy å gjøre det på ordentlig. Så vi sendte ut liksom i SOS-Med. Liksom, har du lyst til å bli Norwegian superstar? Og så dro vi også ned til Warszawa og gikk sånn på gaten og do you want to be? Og levert ut på en flatter. Og så kom jo folk. Unnskyld, Bård, jeg bare Vegard, det er jo strykskjorte her. Men her er det to flur i en smekk. Men kan man stryke rett på bordet? Det er jo det vi får svar på nå. Ai. Her var det mye mer. Du får med lakken. Du stryker lakken. Stryker lakken inn i bordet. Inn i skjorten. Å nei, rett på skjorta. Dette ble dumt. Ja, men da vet vi det. Du kan ikke stryke skjorten på bordet. Har du ikke skjerf eller noe du kan legge under? Ja, men det vil ikke. Jeg stryker lakken inn i skjorten. Jeg prøver å snakke fag. Jeg prøver å snakke om at vi liksom har polakker. Og så hadde dere audition da? Ja, vi hadde audition. Lookalike audition. Ja, og da kom det jo folk. Og vi var også på et sånt frokostshow der vi liksom sa at det. Og det var jo 6 millioner seere på polsk TV. Og vi sa sånn, kom og møte opp om 2 timer. Men sa de da på det showet sånn the guys, eller altså from the Fox. Ja, de bruker mye, og vi tyner det for alt. Ikke sant, selvfølgelig. De sier, can we come on morning show? Sorry, we're Polish. Ja, men can we have, no, sorry, it's very popular. Ring, ding, ding. Yes, you come. Yes, very. Og da er det greit. Da er det, da er det greit. Og så fikk dere folk på audition, og så har dere nå funnet dere polske lookalikes, som da skal medvirke i programmet dere. Bålek, Vegek og Kalle. Nå har jeg sett ut som kommer sånn, Ebbe, du, nå når vi er av. Jeg er så lei av den jobben min. Og det er jo helt perfekt når du har tatt på fine klener, for nå skal vi leke selskapsleik. Ai. Det er jo mer sånn narspill-aktig aktivitet. Nei, men narspill er også et selskap, si. Ja, det stemmer det. Vi snakket om leken «Jeg har aldri», som egentlig en drikkelek. Vi har tatt den, trykt den til vårt bryst her på morgenen. Dressen litt trang, Bård, eller? Nei, jeg får ikke battet ned skjortekragen. Ja, vi tar leken først. Nå er kragen litt sånn på 7:30, det passer bra til «Jeg har aldri». Ja, ja, ja. Dere har fått dere hver deres lyd, Bård, der ja, og der er Vegard sin. Jeg leser en påstand. Hvis dere har gjort påstand, så må dere lage lyd. Ja, ok. Jeg begynner på første. Jeg har aldri gjort noe kriminelt. Jeg har gjort noe kriminelt, skal man pipe da? Da skal du pipe. Jeg blir... Hva har dere gjort da? Jeg har stjålet boksershorts fra butikken når jeg var liten. Den jeg tilbake fikk veldig dårlig sannhet. Og så kjører jeg ofte på rødt lys.
Du gjør det, ja. Du gjør det, ja. Nei, det er trafikkregler, bare sier mye innkjøpsforbud. Og når jeg var ganske liten, så hadde jeg også en stjælepisode der jeg stjal. Jeg kjøpte en blyant, kom ut, fant ut at den ikke var spisset, gikk inn, stjal en blyantspisser, spisset blyanten, og så leverte jeg tilbake en. Så det var veldig snitt. Okay. Det lånte du på en måte. Ja, jeg lånte den da. Ja. Du brukte redskapet for å få produkter du hadde kjøpt til å fungere. Ok, altså, neste. Jeg har jo drept en fyr. Ja, vi går videre. Jeg har aldri fått juling. Jeg har nesten fått juling. Hvem av hvem da? En sånn slovakisk et eller annet. Som, for jeg skulle sparke den i dreven på TV. Jeg var nummer tre av totalt tre. Og da knet han meg i trynet. Oi, sant. Men jeg slo meg jo ikke. Men jeg føler det var en historie verdt. Ja. Var det ja. Nei, jeg drinkte uten at men har du ikke slåst som altså brødre jo. Slåst? Jeg husker jeg heiv bål over sånn karate sånn over skulderen og ned i noen stein heller en gang. Oi, au. Ja, og så ble jeg skallet ned på grønn zone i Bergen en gang. Se her, da, ja. Her kommer det fram. Her er grønn zone i Bergen. Nei, det er sånn det er et sted du ikke skal egentlig drikke. Åja. Okay. Grønn zone. Alright. Jeg har aldri satt på min egen sang på fest. Nei, det har dere ikke. Nei, det er bra. Det synes jeg var bra. Dårlig karma. Jeg har aldri brukt kjendisstatens stipend for oss. Jeg har aldri brukt kjendisstatusen min for å oppnå noe. Jo, hele tiden. Hva da? Nei, gratis drikke på flyet. På flyet? Neida. Nei, men min kone sender alltid meg til å bytte ting når vi ikke har kvittering. Lurt. Ja. Litt sånne ting. Ja. Ikke sånn aktivt gå inn og gjøre noe sånn, hei, hallo, du, jeg lurte på meg fordi at jeg... Men bare sånn, en sånn liten sånn. Ja, jeg har ikke kvittering, men ding, ding. Helt subtilt. Helt subtilt. Ja, det er sånn, en sånn sang kan funke som kvittering på veldig mye. Ja. Det tror jeg på. Vi tar et par til. Jeg har aldri sendt naken bilder til noen. Ja, jo, det har jeg. Jo, det har du. Ja. Til hvem da? Bare til gutter. Til hvem? Nei, jeg vet ikke. Jeg prøvde å ta sånn Snapchat-bilde der jeg brukte tissen som hode. Altså, for å se om det er hodefunksjonen funket på hodet. Jeg har sendt til Kalle. Men du vet ikke øynene i den forstand. Nei. Det er bare ett øye, litt sånn hissig øye midt i der. Så det har... Du vet hva det heter i gamle Grekenland? En syklop. En syklop. Nydelig. Men ser dere hvorfor jeg sender til... Han ler veldig mye mer enn du gjør. Det er derfor jeg sender til gutter. Jeg bare ser for meg at du prøvde å få penis til å liksom spyr egne bue. Nei, det var ikke det. Det var en sånn hatt. Så kom det litt sånn ned på skaft i stedet på hodet. Jeg tror vi sier at vi er ferdige der. Ja. Lykke til på runden. Nå kommer dere så på oss og ting. Adios. Å, Gud. Ja, ja. Her er noe. Takk for besøket. Lykke til. Jeg gleder meg til å se på. I'm not talking about it all. It's like I had to go, I took her to.